Haugtussa er historien om Veslemøy og hvordan hun opplever verden. Og det er klart at selv om noen av de tingene som er beskrevet er fra slutten av 1800-tallet, så er følelsene og opplevelsene hennes tidløse. Og så er det beskrevet gjennom naturen på Onøy, der som jeg kommer ifra. Til deg du hei og bleike meg. Stig og heil og fly, jeg gjemmer.